Kjære alle nye ergoterapistudenter, gratulerer med veldig godt valg av studie. Ergoterapeuters kompetanse trengs mer enn noen gang, fordi vi bidrar til å skape bærekraftige helse- og velferdstjenester gjennom å utløse innbyggernes ressurser. Og det studieløpet dere nå i gang med gir spennende muligheter i den andre enden. Kompetansen vår trengs mer enn noen gang, fordi det kreves for å kunne møte den demografiske utviklingen. Men ikke minst så er det et givende yrke, fordi vi får lov til å jobbe med mennesker og ta utgangspunkt i det som er viktig for dem. Jeg vil ønske dere tre spennende studieår, og jeg håper dere ønsker å bli medlemmer i vårt faglige fellesskap, og ikke minst i ergoterapistudentenes sosiale og faglige fellesskap. Så jeg ønsker dere masse lykke til. Jeg håper vi ses.